Dette er oksen 1208 Buåsen ET. Den kommer fra oppdretter Kristen Sjøvold fra Vikhammer i Trøndelag. Oksen er horna. Som ET i navnet tilsier, er denne oksen etter embryo. Far til oksen er 11906 Dalsbygda, mor er 80003 Agnes, og morfar er 11209 Korsen. Dette er en okse med få svakheter. Det er en god produksjonsokse som er sterk både på melk og kjøtt. Den gir også høyt fett- og proteinprosent i melk. Den er også spesielt god på lynne, kalvingsvansker far til ku og dødfødsler far til kalv. Han er også god på jur og jurhelse. Av juregenskapene er den spesielt god på jurdybde og jurfester.